I hjemlandet har meritten hans nesten vært som en skjult skatt. Men etter to gull I Sochi-OL har noe skjedd. Flere og flere franskmenn vet hvem Martin Fourcade My life didn't change, but I of course there is some modification. People recognize me really much more. Planen var egentlig å la børsa ligge og satse mer på langrenn fram mot Falun-VM. Men en sykdomsperiode I høst gjorde at treningen måtte legges om. Fourcade blir ren skiskytter fra start denne sesongen og tror han I rute. I had a disturbed summer with mononucleosis, but now I think everything is fine. Franskmannen kunne avslutte forrige sesong som verdens beste og har vunnet verdenscupen sammenlagt 3 år på rad. Nå vil han bli den første mannlige skiskytter som vinner den gjeveste krystallkula 4 ganger etter hverandre. Da må langrennssatsingen vente. Perhaps later I will try to do cross country, but now I want to focus on biathlon and I'm really happy about it.